Ja, hun har absolutt kommet på... Hvis du finner en riktig bane, så kan hun, jeg ser ikke husker helt feil, så kan hun få en 0% kill, altså. Hvis du har, gjør en perfekt kombo. Ja, absolutt. Skal vi se, det Rodden flere igjen. Det tror jeg går på Town and City og Battlefield, spesielt Battlefield. Det vel banene de høyeste platene, tror jeg. Der var vi. Men jeg tviler på at Bayonetta har såpass enkelt kombo-game på ja, i noe høy. Omar, fordi han en veldig floaty, lett karakter. Ja. Med gravitation som han veldig lett å komme seg til over, og kanskje den mest effektive smash-tiden. Det vil vel være mer effektivt på karakterer som Donkey Kong, King Diddy og Bowser. Ser man det at side-beat til Bayonetta har gått på smash gjennom pikkene, det tror jeg en veldig grei. Ja. Og der kommer det. Åh. Fortell. Åh. Åh. Kom seg opp igjen. Oi. Får en ordentlig smash der altså. Ikke stort område, men ekstremt leger. Så det det veldig risky. Du skal være veldig selvsikker for å få til den der altså. Der ser jeg i chatten at hun trenger ikke... Oi, Olimar mister livet der, altså. Det en downer. Den veldig sterk. Når du liksom får den i bakken, så den helt vild nok der. Ja, det visste jeg faktisk ikke. Ja, det mye lag på den selvfølgelig, men den absolutt candy verdig å ha. Ok, her ser jeg i chatten at... hun trenger ikke plattformer for å få til en 0% combo. Nei da. Så det trenger bare høy skill, ja, høy tech. Liksom får liksom starter det på sin nytt og brukta. Oi, ser du det? Der fikk jeg bare nettet ut. Det ligger ganske jevnt i denne matchen. Mm. Og det bare ligger litt under her. Ah. Ja, det var en sjanse. Sliter litt grann. Ikke noe øyeblikker der heller. Får å få gjort en air combo. Grab air. Åh, det her Det jevnt altså, Bayonetta. Bayonetta, åh! Fin spark altså. Bayonetta en relativt lett karakter. Til så å pakke så mye kraft inn i spesielt side... Side smash... special smashen, nei, åh. Ja. Jeg brainfarta litt der. Men ja. Nå får vi. Åh, skurt ned av der. Synd. Jeg tror han stemmer opp litt der. Jeg tror det var en kommersjon etter vi. Litt sikkert. Åh. Enten det eller kanskje det er reverse. Åh, det? Nei. Nå gjelder det å få Alimar mest mulig skade før Bayonetta muligens dør. Nei, jeg kan faktisk hende at det ender opp med en to-stokk, altså. Skal ikke se bort fra det. Olimar har et problem off-map, da, ettersom at han må bruke opp ben for å special up for å komme seg inn igjen. Legger jeg veldig godt merke til når jeg spiller mot han selv. Bruker jeg PK Flash, og da det GG. Men Bayonetta har ganske bra og fair kontroll. Edge kontroll. Og der. Blå Pikmin. Down air. Nei, down throw. Jeg litt sånn da, øppet veldig down throw. Jeg tror det var down throw. Det ser ut som en down throw, men skal ikke aldri en ordentlig. Man vet ikke. Men det var i hvert fall den blå Pikmin som grabba, det veldig mye nok. Nå kommer Olimar seg litt tilbake her. Det håp, kanskje? Det håp? Hype. Nei. Ingen tech. Der. Game 1 går til Røstebry, i sin nye main. Det her winner's bracket. Har han funnet sin waifu, det man kaller det? Smash waifu. Ha for sengetrekk med Bayonetta og... og plakater på veggen med Bayonetta. Nice.
spiller bare Rosalina og Bayonetta nå. Ja, får vi... Men vi får ikke se Rosalina her nå. Hvis, I dette game I hvert fall. Hvis, kanskje vi får det I neste, hvis Olimar skulle klare å slå... slå henne nå. Litt Pikmin... Litt Pikmin damage der, ja. Nydelig time, altså. Oi, ser man det? Å, fy søren, det her bra, det Så Pikminene kan stoppe... ...holde... ...downer en på... ...på 45% før Olimar får prosent, men nå det likt allerede. Åh! Han Erdor, jeg tror han hadde kommet tilbake med Epli etter det, hvis han hadde det. Men det bra, det veldig bra kontrollert av Bayonetta. Tviler på at det var tilfeldig. Nei, nei, absolutt ikke. Det Rastavry, han har nok gjort jobben I laboratoriet, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Det ikke uten grunn at vi her en av de... Rastavry I regnelse som en på topp 15. Ja, det vil jeg si. Men han ikke på... som jeg husker riktig, så han ikke på power ranking. Han ikke det? Rastavry absolutt man skal stave på. Ja, nå ser vi... Åh, fy, ja! Der, ja. Åh, kombo-gamer! Åh, der får vi en perfekt kombo! Og Oller og Jodem I trøbbel, altså. Nå det tre stocks med trend 100% på Bayonetta. Ja. Åh, han gjør komboer, og det her... Det ser dessverre ut som dette gamet litt slakt, men skal... Som sagt, aldri si aldri. Oi, nice Elder Street til en 4-smash, dessverre hadde jeg ikke en kraftig pick-up. Ja, hun har kraftig recovery, altså. Da var det nesten net sock. For det meste med sidebase. Kan det være det at, Akup ikke helt vant til å spille mot Bayonetta enda, siden det en relativt ny karakter. Ja. Det jo en mulighet for det. Åh! Oi, synd! Der, ja. Tre stokk, 126% på Rastabru. Og tre stokker da, Jodem, med I runde 2 I Winners. Åh, bare helt match, ja. Bayonetta matchup... Jeg vet hva faen man kan gjøre mot Bayonetta. Det mye lettere gåser. Nei, mye lettere gåser. Jodem ser litt oppviktig ut etter å måtte slåss mot Bayonetta. Bedre. Det tror jeg første gangen han spiller.